ordet til det kunstneriske ansvarlige, så skal jeg bare kort si litt om det som er tanken bak denne festivalen. Den ble jo stiftet i fjor da, og arrangert for første gang. Målet vårt er jo det at vi skal ha dette som en årlig festival. Og det som har vært ideen, det er at vi skal kombinere det å gi musikkopplevelser på et høyt nivå med å utvikle eller stimulere til stimulere musikklivet på Søre Sunnmøre. Og det gjør vi på den måten at de musikerne som kommer her, de forplikter seg til å gi undervisning i ulike former. Det kan være masterclass til utvalgte elever, eller det kan være seminar for kulturskolelærere. Så det oppfatter vi som et veldig viktig fundament for denne festivalen, at vi kombinerer disse to elementene. Og det sporet skal vi fortsette i år, tenker jeg. Så vi har et godt samarbeid med kulturskolen på Søre Sunnmøre, og de har allerede for en god stund siden fått brevet på oss, og der de ble bedt om å plukke ut elever da, som kan egne seg til å få masterklasseundervisning.